Ole, holdt ikke da heller mot Gjør. Kan du ta en kort oppsummering av det vi har sett? Ja, vi ikke noe glad i å ta på omkamper, men vi får bare innse at Gjør har vært bedre enn oss i de to kampene her, og vi taper klart. Jeg synes det er faktisk det er bedre arbeid enn da vi tappte hjemme. Jeg synes vi blir ikke løpt fra, og vi klarer å yte en fysisk motstand helt ut, men vi slurver for mye og ikke gode nok i en del av tingene vi gjør for at vi skal kunne vinne. Men fordelen er at vi fortsatt kan gå videre, så får vi bli litt bedre til vi får en sjanse til å møte Gjør neste gang. Ja, Randers og Budorsen har spilt uover til ettermiddag. Hva sier det for utfallet vi eller for veien videre? Nei, det betyr jo at alt er mulig. Og hvis nå Gjør skulle slå Budorsen oss i neste kamp, mens vi slår Randers, så er vi jo allerede videre. Så her ligger det åpent, men det er klart at det er en jobb som skal gjøres. Ambros Martin som trener Gjør, han lovet vel at de skulle stå på ut sesongen. Du var på presskonferanse sammen med han. Ja, da har jeg sittet på nakken hans og sagt at nå får jammen stå på i to kamper til og vinne de. Det vil selvfølgelig gjøre verden lettere for oss. Det viktigste er at de slår Budo Knost, og det blir jo spennende til helga i Podgorica.